Hvordan kan man bruke teknologi for å støtte læringsarbeidet? Vi har laget mikrobloggingstjenesten Samtavla. Engelske navnet er Talkwall. Tjenesten er laget for å hjelpe elevene til å delta i klassesamtalene ved at de skriver korte blogger som deles på tavla. Og på den måten så blir tavla levende og full av elevenes bidrag og ideer. Og disse kan danne utgangspunktet for den videre samtalen i klasserommet. Det som er bra med et samtavla, som jeg synes, er at det er veldig lett. Så kan hele klassen se hva de andre skriver og kanskje føle seg litt mer komfortabel med å skrive sin mening. Og hvis noen tar feil, så er det ikke farlig, på grunn av man kan bare redigere det eller slette det bort. Det er viktig å se på de som snakker, fordi kanskje noen blir såret da, av at man ikke følger med. Og man lytter ikke bare med ørene, man lytter med øynene også på en måte. Samtavla brukes av elever flere steder i verden og på skoler i Norge. Det er en gratis, forskningsbasert tjeneste med undervisningsressurser for lærere.